bestemor. Hei, Line. Hva du gjør for noe? Jeg har sett noe jeg leser i avisa. Hva du gjør for det, Binde? Jeg danser i folkedans. Det var for en bygde kveld på huset. Vi tok på oss fin skjørtene og så ikke dans med guttene. Hadde dere vel sikkert å se det da? Nei, vi sønn kanskje. Favorittsang nå er jeg. Jeg veit ei lita jente, ja, jeg kjenner ho så vel. Jeg veit ei lita jente når i skogen. Med røde kinne, augo blå, med fine hender, føter små. Jeg veit ei lita jente når i skogen. Jeg veit ei lita jente, ja, jeg kjenner ho så vel. Jeg veit ei lita jente når i skogen. Med røde kinne, augo blå, med fine hender, føter små. Jeg veit ei lita jente nord i skogen. Jeg veit ei lita jente, ja, jeg kjenner ho så vel. Jeg veit ei lita jente nord i skogen. Med røde kinne. Det er artig å danse. Fin trening. Trening. Hvis, da var det sikkert. Vi så jo på det som artig. Og du, det ser ut som du har vært og trenet. Ja, jeg var på tennisstudiet, så du får unnskyld til klesdrakten. Jeg la oss nettopp i avisen at jeg rente så hørte mobba Karl Tore, for da var hatt på seg shorts og trang topp på treningsstudiet. Det er noe trist at sånt skjer ennå. Ja, i 2014, i jubileumsåret for grunnloven. For så. Ja, hun har noe mer klær på seg hun enn de av guttene som var på treningsstudiet når jeg var. Stakkars jente, hun er så trøvst og klam. Ja, du sier noe. Ja, jeg skal nå snakke på bandøving. Det er noe artig at dere jenter får løte å holde på med sånt nå. Når jeg var ung, så var det mest gutter som fikk løte å gjøre det. Synes du vi er like stille, Line? I fjor var det 100 år siden da man fikk stemmerett, og vi i Norge er heldige å komme langt. Men loven er en ting, og holdningen er ikke noe helt annet. Jeg skjønner for eksempel her, bestemor. Ja, den saken har det vært mye snakk om det siste. Hva du mener om den? Ja, hva mener? Jeg mener at damer skal få bestemme over eget liv og egen kropp. Det er jo en selvfølge. Hvordan samfunn blir det best at yrkesgruppen får løpte å si ja eller nei for hva de personene mener? Husker du rettssaken etter Utøya? Så klart, hva mener? Han Nippestad som advokat for den gjerningen. Han hadde flere runder med seg selv før han tok på seg jobben. Han fikk mye kritikk for at han gjorde det, men så fikk han stor respekt over at han gjorde det. Ja, stemmer. Han mente jo at alle hadde krav på å få en forsvarer, uansett. Ingen skulle dømmes uten dom. Jeg synes det blir det samme som reservasjonsretten. Jenter skal få slapp å bli møtt av noen som setter seg over deres valg over egen kropp og fremtid. Tenk om fysioterapeuten nekter å behandle folk over 150 kilo, for de synes at det blir for mye kropp å arbeide med. Eller som om at frisøren nekter å sette permanent på de med langt og sykt hår, for det blir for mye arbeid. Ja. Men det er noe vanskelig for de leger som hele strider mot deres tru å ta imot pasienter som skal ta abort. Hvor det kan være vanskelig for de, men ingen kan velge et yrke der alt sammenføles helt dypt opp. Må du faktisk bite seg litt, det er part, eller? Det er noe sant. Vi skriver 2014 og renner veien å gå. Jeg er glad for dere klassen dine denne øvde danseforestillingen akkurat de klene de ønsker å ha på seg. Og jeg er glad for at du ser at det er oss alle sammen. At hat og fordømming ligger. Det har ikke bestandig med kjønn å gjøre. Ja, vi må nå alle jobbe med holdningene våre. Norge er verdens beste land å bo i, og ingen skal tåle å bli trakassert på hvordan de velger å uttrykke seg i klesveien, eller hvilken yrke de velger. Så kjøper det neste, at en jente som har vært voldtatt må gjennom en offentlig rettssak for å finne ut om hun har bedt om det, siden hun har gjett på så hvor det er kjørt. Jeg ønsker at reservasjonsretten heller ikke utvalgte meg en sånn nei takk til fordømningene.